Nei. Hei, Preben! Nei, sånn. Nei. Hei, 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 Bodø! Har du gitt deg noe fersk fisk og litt av en rotta? Jeg trodde du sa med bilen, jeg. Nei, det trodde jeg også. Oi, du har vært på besøk og sånn, da. Ja, vi har allerede kommet oss frem og finnet husvarmen her, sammen med... Sine. Og... Hei, Sine. Lotte. Hei, Sine og Lotte. Hei, hei. Nei, ser du som det er to til der også? Nei, det er... Det er en. Det er to her, pluss to rotter, pluss da to ekte rotter. Hva heter rottene? Hva heter rottene? Trude og Myra. Trude og Myra. Det var mange navn. Det var veldig mange navn. Ruben og Sondre og fire jenter. Ja. Ok, dere er jo Henrik Liksa. Hvordan er det, hvordan skal de se på streamen? Er planen deres det? Hvis Ruben snur kamera nå, skal du se... De er skikkelig sette bare nå. Åh, de har det. Vi har potetgull og sjokolade. Ah, så kult! Nice. Vi har tre påser med potetgull, og tre sjokoladeplater, og i hvert fall to bruser som jeg ser da. Ah, det er dritkult. De skal døgne. Ja. Eller? De sa det var dritlett å døgne. Oh! De sa det, ja. Det blir dritlett. Har du gjort det før? Ja. Mange ganger? 4-5. 4-5 ganger? Det er ikke dårlig, ass. Da blir plankekjøring. Er det noen dere gleder til? Noen spiller dere ønsker å spille? Ja, til dødshjulet. Mer dødshjulet? Ja. Det er riktig som at det kommer mer dødshjulet veldig snart i dag. Vi skal gjøre masse mer av det. Mm. Men hvis dere er så erfarne på døgn og sånn, har du noen tips? Noen triks? Ta hodet i kaldt vann. Ja, det er hodet i kaldt vann. Ja, det kommer garantert til å skje. Men det blir nok en eller annen gang i natt. Når vi liksom virkelig begynner å bli slitne, og du ser av posene under øynene bare... Da skal vi finne frem bøtten med vann. Har dere noen tips til hud da? Hold deg aktivitet! Ja! Du må ikke bare sitte og se på streamen hele tiden. Noen ganger må du løpe sånn skiltlig rundt i rommet. Men hvis jeg ser på Sondre, hvis jeg ser på... Ja, det er der, ja. Og så kan du også ta, du kan ta noen challenges med oss. Hvis dere har noen chiller og tabasco, og det skjer. Kanskje tar de dere også. En ting som skjer, du våkner veldig av å ta tabasco eller chiller, altså. Bare ikke ta for mye, det gir vondt. Nice. Så du oppfordrer folk til selvtortur? Ja. I solidaritet. Ja, altså, jeg oppfordrer deg til å ta litt chili. Det er bare koselig. Ja. Nei, bare greit at det svir litt i munnen. Eller bare chat. Det blir nice. Ja, men... Jeg håper vi slipper billig unna, da. Nei, dere skal jo døgne med oss, bare dere må reise rundt. Ja. Er det lenge dere skal være i Bodø, eller, gutta? Nei, det er ikke så lenge. Det er... Jeg tror vi må være på flyplassen i 3-tida. Ja. Ja, da har jo masse tid. Da kan vi utforske hele landet. Ja, altså, jeg tror vi har sett det som er å se her i Bodø. Jeg så en bensinstasjon. Er det noe mer? City Nord. City Nord, hva er det? Det er et kjøpesenter, ja. Et stort kjøpesenter. Ja. Er det det med de glassveggene? Nei. Det er glasshuset. Ja, det er glasshuset. Ja, Preben, det var dumt da. Nå synes du disser Bodø litt for mye, sånn da. Bodø er et fint sted. De har bra veier. E6, den strake... Ikke det der? Men de råpene der... Nei, E6 går ikke helt inn til Bodø. Sa? Vi sjekket. De råpene der, er det gaming-kompanjonger, eller? Er gamer det, sa jeg? Med råpene der? Nei. Ah, ja. Råpene da? Ja. Jeg pleier å... Ja. Ja, de pleier å gå på tastaturet. Kanskje du... Kanskje du viser en... Hva stikker han opp i trynet til Ruben, egentlig? Bare sånn. Ja. Skal vi få en nærbilde av en råtte? Se. Hvem av de er det? Hvem av de er den svarte? Det er jo Trude. Det er Trude. Ok. Og den andre heter... Ruben? Er ikke det Ruben da? Den er med litt mørkere år. Synes jeg ligner veldig på Ruben. Ja, jeg gjorde det. Hva er den gjerne råtte? Super, da. Veldig kult, ass. Ja, de var veldig skjønne. Veldig stas. Har jentene noen favorittspill, kanskje? Oi, Ruben! Har du noen favorittspill?
Minecraft. Det Minecraft. Hva er noen ting i Minecraft da? Bygge minigames? Jeg husker ikke. Det litt sånn, når du spiller Minecraft så bare glemmer du alt annet, kanskje? Ja. Ja, det forstår jeg. Det forstår jeg. Ja, dere får kose dere med råttene der oppe. Det er veldig bra det her. Der oppe i Bodø. Chatten kan jo, vi vet ikke enda hvor dere skal videre, og det har ikke vi lyst til å vite heller henne. Dere vet det kanskje? Men ikke si det? Vi har en viss anelse, men vi sier aldri noe. Ja, men chatten, dere kan jo gjerne tippe på hvor Ruben og Sondre kommer til å videre. Men, altså, jeg hører ingenting, så jeg vet ikke hva dere snakker om her. Ja, Ruben har i ram... Råtte? Snakk om meg? Hei, hva skjer? Hysj, Ruben! Ruben! Kan du bare bli i Bodø egentlig, da? Skal vi bare bli her? Ja, men vi har jo masse råtte her nå, det blir bra. Bli i Bodø, Ruben. Sånn, det kan være resten av den landet rundt. Wow! Så dere har ikke kontroll på råtten her. Nice! Hei! Hei, hei. Nå er det du som er. Nei, hører jeg. Vi har ikke lyd. Hei! Vi får beskjed at du når dere fjasa nok, så vi sier ha det. Det var hyggelig å snakke med dere da. Vi snakkes, gutter. Vi snakkes. Og jenter. Ha det, jenter. Ha det, råttene. Kos dere. Gjør på det.